det sånn renseritualer du har? Jeg får rense all dritten jeg får for deg. Åh! Tror du ikke det er god stemning her på lørdagskost? Ah, det blir ikke god stemning her. Running dampen til... Løvedam? Running dam, det jeg kaller det. Copyright Dennis var her, det jeg fant på. Det har du. Lørdagskost med Prebz og Dennis. Hvorfor har du bart? Det ser helt jævlig ut. Det var det jeg skulle si. Det var det jeg egentlig skulle begynne med. Vet du hva som irriterer meg? Deg. Ja, men vet du hva er mer spesifikt? Jo, skjegget mitt som aldri blir noe. Jeg blir aldri! Ja, men det er jo så... Du må gjøre det hele tiden, det er så irriterende. Jeg blir aldri skikkelig mann. Det har jeg innsett for lenge siden, Preben. Jeg har kjent deg i mange år nå. Ja, men... Og jeg skjønner, ok, Preben, for alltid bort. Det er greit nok. Preben, men... for alltid er pink. Det er greit nok, men kan jeg i hvert fall i det minste få en skikkelig skjeggvekst, så jeg, når jeg liksom kan... Ok, Sondre! Da er jeg spent på å se hva slags kos du har klart til oss. Silje S. Hei, Silje. Har første spørsmål, og det er Dennis. Ha? Eller, det er vel egentlig ikke spørsmålet helt først, men så kommer jeg spørsmålet. Dennis gikk fra å hate alle som dabba. Nå dabber han hele tiden. XD. Ja. Jeg vet. Hva har skjedd? XD. Jeg har blitt hjerneskadet. Jeg trenger hjelp. Dette, hvis vi skjønner at det her... Det er et rop om hjelp, så skjønner ingenting, for mine tre nærmeste er det rommet her, skjønner ikke det. Jeg har hardcore maniske depresjoner, så hjelp meg, for faen. Det jeg tolker som er at du er 2020, snart 8-20. Det kalles for kvartlivskrise. Ja. Det vil si at jeg har your boy receding hairline. Jeg er bare la på håret derfor på caps, og så ser jeg jævla fresh ut med sånne her caps, synes jeg da. Jeg begynner å legge på meg. Jeg kaller det å ta en reverse Preben. Og da blir det slankere, jeg blir feitere, jeg liker ikke det her, det synes jeg ikke er noe gøy. Men det går helt fint, så lenge Dennis tar en running dab inni og ned, så blir du liksom litt yngre. Nei, jeg gjør egentlig det. Ruben står der. Største spørsmål står der, Ruben på Ruben der. Hva skjer? Nå har du lite opp hodet. Se da, gjør det du også. Gjør det sånn selv. Hero the Gamer Time har et dilemma. Spise 30 døde bier eller en levende stor edderkopp. 30 døde bier. Ja, det har vi nesten gjort. Bestekte, salte, deep fried, easy peasy, smaker godt. Smaker salt, smaker pomfri. Men bier? Vi spiste, hva var det vi spiste for da? Hvorfor er det noen bier lignende? Vi spiste gressmaker i hvert fall. Du spiser jo ikke den... Du må jo spise alt! Nei! Det er jo en del av kroppen. Ja, men hvis jeg får lov til å deep fry det, salte det, duppe det i sukker og sjokolade, så ja. Det er ikke noen tvil, heller det er en leder som... Åh! Og så når du biter igjen, så kommer det sånn saft ut inn i munnen. Og så merker du det renner, og så smaker man, og så er det sånn, smaker liksom. Ikke ditt egen snør, men en annen persons snør inn i munnen din. Du har ikke lyst til det, da tar vi heller og deep fryer det, og så tørker det. Smaker det mer crispy, kanskje litt ekkelt, ferdig med det, tørker det. Stort glass med vann. Tjøng. Ikke Photoshop. Og så ferdig med det. Ferdig, Aron. Han sitter her. Oh my god. Jeg har jo prøvd begge deler. Da vi var i dyrparken, så måtte vi egentlig alt levende, sant? Ja, det var at du var dårlig til å gjette. Ja, egentlig. Men det... Det var gresshoppet, var det den ene gresshoppet? Jo. Dødt over levende anytime. Ok, ja, det er godt nok. Og da går vi over til dagens første challenge. Vi har fått en challenge. Det er fra Erik Grøna. Hva er Erik? Kan dere gjøre balloon challenge? Hva er det for noe? Det er rett og slett, dere skal da sprenge ballonger på interessante måter. Og dette er da noe Preben hater, så dette ble bare enda gøyere. Ja, du husket at jeg hater ballonger. Da skal dere ha ballongen mellom dere på brystet. Ok. Og så skal dere klemme. Jeg vet ikke om jeg skriker på grunn av ballongen eller Dennis. Ok. Jo da. Du var intim. Men baby! Nei, jeg lukker opp brevet nå. Ja. Det kommer en lang cringe compilation. Det ble 3 humps. Nei, cirka. Sitt i midte. Neste, mellom beina. Ok, der. Hver vår. Herregud, da. 3, 2, 1. Ah! Hvis du kniper på... Skal jeg gjøre det? Ja, ok. Nei, du har puttet mye rart oppi deg, ser jeg. Oi! Nå må jeg ikke hendene av, da. Ja, men nå fester den, men jeg går bare sånn. Og så bruker du... må bruke de her sånn nå til å klemme inn, ikke sånn, ja. Og så legge inn mot pungen. Nei! Kom igjen. Kom igjen! Nå skal Dennis bokse din ballon. Ja, nei, jeg skjønner ikke akkurat det hele. Nei, vi prøver. Nei, sitt. Åja, ok. Jeg skal gå sånn. Åh, shit! Jeg må gjøre det, ja. Au, det gjør forbi sepsis. Preben, ja, det går igjennom. Jeg kommer helt i huden, altså. Ja, det var som å få sånn her hjerte-lungeredning uten effekt. Men igjen, Anders. Hvordan tror du det her blir fotograferende hvis jeg står sånn? Fett mot fett. Rumpe mot rumpe. Ja, rumpe, ok. Det er det. Ja. Det var ikke... Det her var vi skikkelig dårlig på. Dere var skikkelig dårlig på det her. Det var ikke en bra challenge. Holdt det på lomma. Ja, men det var ikke smekken. Du skal... Slutt! Neste spørsmål er fra Trashcan. Hvem hadde dere byttet liv med? Hvem som helst. Akkurat nå. Nå vet jeg at dere er litt misfornøyd, spesielt Preben med ballongreiene. Hvem er det du heller ville vært akkurat nå? Ja, Stian Blipp uten tvil. Fordi han er flink på alt. Men han snakker jo begge sider. Ja, men han gjør på en bra måte. Han gjør på en dårlig måte. Han er flink til det. Du får ikke til ordentlig. Du begynner å bli søring. Han har sikkert bodd i Oslo lenger enn det du har. Han greier å holde deg lekser. Gjør du det? Nei. Kan jeg bli deg etter at du har blitt Stian Blipp da? Nei, når jeg blir det så blir jeg jo oppvask av knerkeversjon, rett da. Du måtte ødelegge alt for den, jeg. Hvem skal jeg være da? Jeg vet ikke. Hva sa du? Ida. Ida? Ja, men blir Ida, så blir det kvitt liksom det som trekker dere to ned. Jeg vet ikke. En som liker ballonger. Ja, men det er det også for da. Det er det jeg mangler. Jeg har liksom... Kronoskop. Ja, jeg har alt. Bortsett fra ballongkreftene. Se på det drita da. Ok, neste spørsmål er fra MLG Players. Hvorfor startet dere Rakkerstreker? Med penger. Helt ærlig svar er at de hadde lyst til å gjøre mer Let's Plays. Vi føler at Prebz og Dennis kanalen, det hadde kommet bra Let's Plays her, men de var veldig høyprodusert Let's Plays. Vi hadde lyst til å flytte Pixelmanseren dit og lage en enkel kanal og produsere daglig Let's Plays på. Altså gjør vi mer større og bedre content. Jeg vet alltid lager en dritt, men altså... på Prebz og Dennis da. Sjekk ut Rakkerstreker. Det er en link i beskrivelsen. Spørsmål fra Batyoshi. Batyoshi. Hva er det største strykt? Ballonger. Jeg ikke skal bli så Stian Blipp. Ikke skal bli... Og du ikke blir sånn. Han er mitt forbilde her. Ja, ok. Ja. Han er flink til alt. Ja, det er det. Til og med å vokse skjegg. Ja, han kan stand-up, han kan danse. Beatboxe, kom igjen, kjør. Beatboxe. Han kan programledere. Han kan snakke bra dialekt. Vi greier ikke du, eller jeg. Bedre kropp. Han greier å trene. Han sa at han har tatt oss på dagen. Så vi ber etter gamene jeg har også. Men nå er folk de greiene her! Jeg er en challenge til Ruben og Sondre! Oi! Oh yeah! Dere skal gjøre det som står her! Det kommer bitte på skjøpisen. Dere to er litt sensuelle med deres tur til å være babes med hverandre. Så dere skal stille dere opp litt bak på veggen der. Jeg liker at Ruben, du går for jenteroll. Det er bra! Han er litt lettrett da. Du tar det genseren! Nei. Det er bra. Det var mer, men... Altså, jeg ser ikke noe t-skjorte eller skjorte på en mann heller, da, så jeg... Nei, kødder du med meg? Jeg tenker liksom... Kjøp noe forresten. Gi meg sin drømme, fyller. Nå var det en der. Jeg så den blikker i meg. Der, ja, ok. Jeg skal... Få ballonger! I know what you're thinking. Oi. Trekk deg opp med armene, Ruben. Så høyt opp du kommer med armene, sånn. Og så i kryss. Og så skikkelig sensuelt blikk, Sondre. Der, ja. Åh, jeg liker det. Ikke gjem den i hånden din. Du skal bare ta sånn skikkelig. Og så... Inni armhulen. Nei, jeg svetter deg. Sånn. Og så... Er det skikkelig svett? Tar du... Sånn, ja. Og så enda mer opp, og så nærmere, trutmunn på Sondre. Nei, du holder Ruben, hold. Enda nærmere. Hvis du går vekk nå, Preben, da har vi fått seg på din bilde der. Snip, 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 snip. Oh yeah. Nydelig, that's a wrap, boys! Æsj, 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 æsj. Du er sykt svett, altså. Hvis du vil se mer danke lørdagskoser og andre presensvideoer, så trykker du der. Og hvis du har ikke abonnert på oss, gjør det der. Trykk på logoen vår, abonner. Og husk å stille spørsmål, og kommer challenges og dilemmaer, så kommer du. Så kommer du? Hæ? Så kommer du ut med sprut.